Hei, jeg heter Line Johannessen. Jeg norsk, men jeg jobber i det finske radiosymfoniorkestret. Og jeg så heldig at jeg her nå på ITF i Valencia. Og har spilt en konsert her, og så har jeg hørt masse konserter, vært på seminar og fått masse inspirasjon til å fortsette å spille i ensembler og solostykker når jeg kommer tilbake. Og det her bør dere også få med dere, så kom til ITF i New York.